Evolution Room, the evolution of plant life on Earth. Starting from the primordial soup. Det er jo helt genialt egentlig. Da kan barn og slikt få en kjempegod innføring I... Ja. Hvordan ting har foregått. Kråkefot. Breien oppstod for 390 millioner år siden. Ja, og de fortsatt blant oss. Kunglepalmer. Dinosaur food. Herregud, se på verdens minste karplante. Nei, men gud, det det søtteste jeg har sett. How adorable. The Mediterranean Room. Her det noen som har bare slått seg til. Det gjør noe der sånn. Den der tror jeg en uoffisiell beboer. Bougainvillea. Fikentre, ja. Laurbær.
korkeik har de her til og med. I en diger potte. Ja, en korkeik. Te har de selvfølgelig. Appelsin. Orange. Or is it the cactus room? Det er også en meget rikholdig gruppe. Oi. Her var det noen svære greier. Høy, sånn. Holy crap, sjekk den der kjempedingsen I midten her, da. Den var solid. Å, den var fin. Så lite. Yes. Ja, den må vel til å regulere. Det som her. Ja, det der var kjemperare. Det tror jeg ikke har sett før. What?